tredje kolleksjon på Big Bok. Ja. Hvor kult er det? Det er megakult. Det er, dette er første gang jeg ser så mye av det. Mm. Og det er jo litt sånn, man sitter og utvikler plaggene og tegner de og styrer og så. Så er det jo veldig viktig hvordan det ser ut i butikk også, hvordan det ser ut i forhold til den Big Bok-kolleksjonen som allerede henger her. Mm. Og jeg synes det er veldig kult, for det er veldig tydelig hva som er mitt her. Ja, du har sånn egen gang of fame her. Jeg har fått en liten walk of shame. På utsiden her nå så ser jeg det står veldig mange jenter, og køen blir bare lengre og lengre. Ja, det er gøy. Er du nervøs, eller? Litt, fordi på invitasjonen så står det Jenny Skavlan til stede og hilser på alle sammen. Så jeg forventer at jeg skal bli jævlig støl. Ja. Men skal vi se hvor fort jeg kan hilse på deg? Hei. Det, jeg fikser det. Det var tre på en sekund. Ja. Husker ingen navn, da. Skal du skrive autografer, eller? Jeg vet ikke. Skal du? Nei. Nei, Nei det skal ikke jeg. Men du kribler litt i magen med alle de jentene på utsiden. Vi gjør det. Det en eller annen som har kommet til fra Sverige. Oi. Som jeg i utgangspunktet synes litt freaky, men det jo hyggelig. Favorittplagg, få se favorittplaggene dine. Jeg, altså en ting jeg synes litt gøy med denne kolleksjonen er at en ting er det vi har sett på pressebilder. Men alle plaggene har litt sånne overraskelser. Sånn som dette er den lange maxikjolen med splitter, som både litt sånn 90-tall, så at den kan styles med en kort olajakke og buffalo-sko, så har du liksom 90-tall-stil. Ellers kan det være med et gullbelte med en lenke på foran, for eksempel, så har du en 70-tall-kjole. Mm. Men de har liksom glidelåser, litt sånne neon-farger som er litt sånn overraskelser. Så jeg veldig glad i de løse kragene, så man kan slenge på den og på... Sånn, jeg har ganske sånn enkle bluser, for jeg vil at de skal være mer som et lærrett enn som en ferdig stylet look. At du kan bruke en topp og slenge på smykker eller krager, eller bruke de buksene og de skjørtene du vil til, uten at overdelen nødvendigvis på at det setter hele looken. Da. Mm. Og så her har vi et t-shirt, som jeg også har veldig glad i da, detaljen bakpå. Mm. Som også litt sånn... uventet, eller ingen har sett det på en måte på bildene. Den er jo litt i familie med den maxikjolen, at det er litt mer det sporty looken. Så det kan styles på veldig mye forskjellige måter. Og så har vi litt accessoirer, som litt sånn 70-tall statement smykker. Og disse her, de liker veldig godt å mikse med klokker og med mye annet rart. Som blir litt sånn, jeg liker at man blander matte tråder inn med de blanke lenkene, så ikke alt blir så flashy da. Ja. Og så er det plissé-skjørtene som jeg har sett litt av, men disse her har da høy splitt og et med kort skjørt under. Sikkerhet under. Med sikkerhet under. Og den kan man tillate seg at kan være veldig kort, for det er bare den lille fliken av det kort plissé. Ja, og da jo høyere opp den her. Det føles litt rart, for den sniker seg litt sånn oppover på rumpa. Men ingen ser rumpa. Det er rumpefri garanti. Tredje kolleksjon er ute og slippes snart for publikum. Ja. Hva er det neste da? Fordi du har liksom, Jenny, du har en fot i filmverden, du har en fot i reklamverden, du har en fot i designverden. Ja. Hvor mange føtter kan en søt liten pikk som deg ha? Tre. Tre føtter? Jeg har en i motorbransjen, så har jeg en i filmbransjen, og så har jeg en i TV. Ja. Men hva vil du fortsette med da? Jeg liker veldig godt denne balansen. Jeg tror jeg hadde fått litt klaus av å bare jobbe i motorbransjen. Jeg synes det er veldig deilig når jeg har vært gjennom en sånn runde som dette her, og snakket om klær, og tenkt på stylingmuligheter, og faktisk stikke. Jeg jobber jo da i TV-redaksjoner og skriver manus, og finner på vinklinger og vitser og veber og alt sånt. Og den balansen synes jeg er veldig viktig. For det er en vits da? Nei. Men det er ikke sånne vitser. Nei. Jeg, men ja, ok, nei, da gikk jeg. Nei, ok, greit. Men hva blir det neste vi ser, på deg, ser av deg på TV? Det kan jeg ikke helt si. Er det hemmelig? Det er hemmelig. Nei. Jo. Men jeg har en film som kommer i Sverige nå, som har premiere i januar. Så den... da kan jeg blande inn design, da kan jeg komme med egen design klær. Kommer du til Norge, eller? Det vet jeg ikke enda. Men jeg var jo på Stockholm Fashion Week, det skal jeg ikke si, filmfestival. Nå blander jeg i svetten, og så er jeg med føtten i kryss.
Jo, så den der. Det var veldig merkelig. Å se seg selv på TV? Nei, å se det på kino I Sverige. Okay. For det sånn... De ler jo bare man åpner munnen, for de synes at norsk kjempemorsomt. Altså, de synes norsk så morsomt, da. Så, Men begynner du å bli vant til å se deg selv sånn, på TV og på plakater? Og nei, ikke, for jeg synes det ser så annerledes ut overalt. Og det har ikke helt vent meg til det. Det ikke en fotograf som har klart å få til ekte Jenny? Det vet jeg ikke, for jeg ser ikke hvordan jeg ser ut når jeg snakker. Så jeg aner ikke. Det må du svare på. Jeg synes du ser veldig, veldig flott ut overalt, ja. Så hyggelig, takk. Som i virkeligheten nå, da, selvfølgelig. Det bare at I virkeligheten så pleier jeg ikke å stå sånn. Hva det verste som kan skje nå, når de jentene kommer inn? Hva det verste som kan skje? Det verste som kan skje, det at de løper inn, og så ser de på det, og så snur de, og så løper de ut. De bare, no, no, no. Dette var helt feil. Dette var ikke sånn som vi forventet. Men det håper jeg ikke. Det jo gøy å se det. Okay. Men hva det beste som kan skje da? Det beste som kan skje... At de tar med seg både deg og klærne? Nei, det bare at det blir god stemning. Jeg håper det blir hyggelig. Jeg håper at folk blie, selv om de må stå utenfor og vente litt, for det ikke åpnet enda. Men jeg håper at jeg kan slappe av og bare nyte. Dette egentlig det siste jeg gjør I forhold til den kolleksjonen. Hva mener du det siste du gjør? At nå har jeg liksom, nå har jeg laget den, og så har jeg levert den, og nå den I butikk. Mm. Nå kan jeg ikke gjøre så mye mer. Mm. Og da må jeg la den leve sitt eget liv, så jeg håper at... At det blir en skikkelig hyggelig dag. Vi tar den. Sånn. Fordi du gjorde sånn, så tenkte jeg at vi gjør sånn, ja. Vi så unge, hippe. Vi gir high five. Big folk. Neida, lykke til med jentene. Takk. Snart kommer de løpen inn. Det blir gøy. Kanskje de løper den da. Ja, det håper jeg. Ja. Jeg har gått av en liten blåveis til. Stop that train, I wanna go.